Krigen i Ukraina har påført det ukrainske folk ufattelige lidelser, men også satt Europa på store prøvelser. Dette merkes også globalt. Det er en grunn til at store deler av verdenssamfunnet tar avstand fra det Russland gjør i Ukraina. Hvis det blir fritt fram for hvilket som helst land å annektere et område av et naboland, ja, da har folkeretten tapt. Folkeretten er jo småstatene sin førstelinjeforsvar for å forhindre at makt skal gå foran rett. Det er tid for samhold. Stortinget har en tungt ansvar i å sørge for at landets sikkerhet og innbyggerne sin trygghet blir ivaretatt. Dette er forutsetningen for all annen politikk. Solberg-regjeringen styrket forsvarsbudsjettet med ca. 30% reelt i sin regjeringsperiode. Dette er et godt grunnlag å utvikle Forsvaret videre ifra, når man nå er nødt til å styrke Forsvaret ytterligere, sett i lys av den svært alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen. Men motstandskraft i samfunnet handler ikke bare om å bygge det militære forsvaret. Det handler også om å ha en evne som samfunn til å stå imot propaganda og feilinformasjon. Vi ser en Putin som forsøker å splitte de europeiske landene seg imellom og splitte befolkningen internt i landene. Høyre framsatte et forslag i forrige sesjon der man skulle styrke samordningen mellom de offentlige myndigheter og intensivere arbeidet mot falsk informasjon. Vi ser dag for dag nå betydningen av redaktørstyrte medier. Man kan ikke forby løgn, men man kan avsløre løgn, slik at vi som samfunn er i stand til å forholde oss til det som er riktig og sant, og ta avstand fra det som er løgn. Jeg legger merke til at Fremskrittspartiet fremmet et forslag om å leie inn helikopter som erstatning til NH90. Intensjonen i forslaget er bra, men man leier jo allerede i dag inn helikopter som erstatning for de maritime helikoptrene. Jeg la merke til at kystvaktsjefen uttalte nylig at så hadde et kystvaktskip seilt rundt Svalbard med innleid helikopter. Men essensen i dette forslaget er jo at vi må sørge for snarest mulig å få erstatningshelikopter i sin permanente utgave på plass for NH90. Veien til dette behøver ikke å være så lang. Det finnes gode alternativer. Det finnes velprøvde alternativer. Det er snakk om vilje, og det er snakk om å prioritere dette i køen, for det er ingen god situasjon at Kystvakten ikke har maritime helikopter. Vi kjenner historien, alle sammen, men det er der vi er i dag, og sett i lys av det som skjer rundt oss, så bør dette på plass snarest mulig.